Jeg tenkte jeg skulle tale litt, og jeg skal begynne. Ja. Gatemagasinet er lik Oslo, det har blitt alles eie i Oslo. Og sånn skal det fortsette å være. Det skal være et symbol på aksept og på inkludering. Jeg er stolt av å stå her nå, 6 år etter oppstart, og innse at det er lik Oslo har klart å gjøre byen vår rausere og varmere. Syk i sinnet. De sa jeg var syk i sinnet. De sa jeg skjulte meg bak masker. Meg lot jeg ingen bli kjent med, så jeg flyktet i fulle flasker. Men alkoholen, den ga ikke nok spenning. Den ga meg ikke skikkelig kick. Jeg ville tøye alle grenser. Jeg likte de skjeve sideblikk. Jeg elsket å gjøre opprør, finne ut hvor min grense lå. Balansere helt på kanten. Teste ut hvor langt jeg kunne gå. Narko, det er et sjansespill. Jeg var fullstendig klar over det. Ingen kan si de har full kontroll. Grensen på tap, den er ikke lett å se. Hvorfor jeg tok det første steget, prøvde Kjalden første gangen, det kan vel kanskje begrunnes med den svært så opprørske trangen. Men jeg likte den rolige rusen. Gammelt stress, det fantes ikke lenger. Jeg lot de vonde tanker vandre, noe alle av og til trenger. Hasjen ga meg mye glede, og jeg fikk glemme det som var. Og for første gang i livet jaktet jeg ikke på svar. Men for meg ble sjalen kjedelig. Jeg ville bli skikkelig høy. Evig hasjhus irriterte. Pott derimot, det var litt gøy. Mitt pulver ble neste redning. Jeg rocka vilt, jeg var så glad. Dansa, det gjorde jeg natta lang. Jeg ble kverulerende av sta. For første gang jeg hørte stemmen min. Jeg uttrykte min mening med ord. Pepperen ble gjort til min beste venn. Erstatning for en sårt savnet bror. Men psyken min var ytterst dårlig. Og følelser pepperen forsterker. Jeg brukte den som gjemmested. Det satte varige merker. Markerte trekk, en gammel sjel. Et ungt liv uten noe hjem. 20 kilo er borte vekk, takket være min pulvervenn. Det er veldig høyt her. Først, tusen takk, Rikke, for veldig flotte dikt. Og kjære alle sammen, kjære er lik Oslo, og ikke minst kjære er lik Oslo-selgere. Jeg er bare utrolig glad for at jeg får lov til å komme hit i dag og feire dere. Det er sånn at hvis jeg ikke hadde blitt spurt, så hadde jeg snart presset meg litt på. For jeg mener at dette er et utrolig flott opplegg, for å si det sånn. 6 år er jo ikke akkurat et rundt tall, men det er strålende å benytte enhver anledning, også 6-årsdagen, til å feire at dere nå altså har 10 magasiner rundt i Norge. Det er en del av en verdensomspennende bevegelse med 100 magasiner i 40 land. Som handler om helter. Mange har misforstått den sangen. De tror han består av ca. 2 refrenger, og så kommer Rune Larsen inn. Det er helt feil. Den består av mye mer enn de 2 refrengene. Rune Larsen kommer jo vanligvis ikke inn. Men man vet jo aldri helt med Rune Larsen. Mine begreper om helter har ingenting med de i denne sangen å gjøre. Det handler mye mer om de som lever og går rundt her og gjør noe mot alle odds. Det er de jeg kaller for helter. Skal redde verden mot høysen og barna tre.
En kamerat av meg lot meg styre alt han gjorde og sa. Jeg spiller ikke gitar selv, så jeg bruker det bandet som står her. Så. Når det gjelder menn og kjærlighet og aldersforskjell og sånn, så lever jeg etter mottoet. Har man først fått smaken på rosiner, er man ikke lenger så gira på druer. Var den til meg, da? Men alle kan på en måte ikke være i overgangsalderen. Noen må være i undergangsalderen også. Og en venninne av meg, hun befinner seg definitivt i undergangsalderen. Altså, hun lever nemlig etter mottoet «En kvinne uten mann er som en elg uten hårnett». Ja, det er faktisk sant. Og det har til og med gått så langt for henne da, at når hun en sjelden gang treffer en fyr på byen, så tenker hun «Er dette mannen jeg vil at barna mine skal tilbringe annenhver helg sammen med?» Hei. Tusen, tusen takk. Det var veldig vakker. Nå skal vi få en jeg liker Oslo-selger som har lyst til å spille en låt for oss. Så han heter André Storhaug. Skal bare...